Ja da, vi er klare til å kåre en vinner i folkemusikk gammeldans. I en strid i konvolutt, brømmer en hemmelighet. Bjørn Odde og Amund Bjørgen. Gratulerer. Her er den. Gratulerer. Til lykke. Ja, dette var stort. Jeg vil få takke plåteselskapet Hælo, og spesielt Dan Halvard Kvåle, og resten fra Namund og for seg. Ja. Og som har hatt en takk til alle de kjeldene som har lært slottet av, og tratt en tak av Mola Grøsland som har skrivit om slottet, og som har vært pådriver, og kanskje resulterte, som resulterte til at CD-en kom ut. Tusen takk.